Vi er tilbake her i Prøysenhuset. Over peisen har jeg med meg Janne Formoe, og vi skal høre mer om hvordan hun feirer jul. Men det nærmer seg jo den store dagen, og først så vil jeg få hjelp til å pynte et flott festbord, og det har dere stelt i stand her nå. Nå blir det fest, og her er det lagd en grønn løper til bordet. Det er egentlig utrolig lett å lage. Jeg er veldig glad i det vintergrønne, da. Det gir liksom god duft i huset og gir mange muligheter til å variere bordpynt. Er det trender på sånt som her også? Altså, ja, det er litt rødt her nå, og det rødt har jo liksom ordet. Hvis mamma har sett det, så har tenkt at det mangler noe rødt, har tenkt. Det går an å tilføre, men her kan man jo lage denne så lang man vil. Så vil den ligge her i midten av bordet. Litt sånn luftig og fin. Og så kan man jo sette til litt telys. Man kan pynte med litt glitter ettersom man vil. Og jeg synes det er veldig ok at ting som er på bordet er litt lavt. Ja, sånn at du ser den som sitter på andre siden. Det er litt hyggelig. Så ikke man bare ser rett inn i noen stilker. Og så kan man jo sette til friske blomster. Ja, det er også en sånn hyggelig. Ikke sant? Og de kan jo like gjerne være røde hvis man ønsker det. Eller kanskje man pynter med rødt. Ja, men det mest forstår meg at jeg synes det er fint, men liksom sånn tradisjonelt så er det liksom rødt og jul. Og det er jo det. Og det kan man jo fortsatt med samme ideen. Men dette her kan jo være liksom en dekorasjon som er med på flere, og så har du en litt annen duk, og du har kanskje en annen serviette, og så er det et helt annet bord med en gang. Ikke sant? Og du da? Nei, jeg pynter serviettene. Og sammen med vintergrønn så er det veldig fint å bruke sånn eukalyptus. Det liksom dufter litt krydder. Så det er veldig fint å blande både grønt med blad da, og vintergrønn. Men eukalyptus finner ut i skogen i Namsos, liksom? Nei, det er vel fra Australia. Så. Men det dufter veldig godt, ja. Det gjør det. Ja, så det gir en sånn liten dimensjon, synes jeg, til et bord. Og det å pynte serviettene, så det tar opp litt det du har brukt på bordet. Det er en veldig fin effekt. Og det er bare å pytte i et par grener og bruke litt basttråd. Er det mange som kommer inn på en butikk da, og spør om tips til hvordan jeg kan pynte et fint bord? Er det vanlig? Vet du, egentlig så skal jeg ønske flere gjorde det, i stedet for å gå og lure selv. Og kanskje du har en duk eller en serviett, eller du kan knipse et bilde, og så få hjelp av de butikken som på en måte vet hvordan de kan sette sammen det de har inne. Nå er det egentlig klart til jul her, da. Ja, nå er det klart. Det er bare på den siden her, det er litt rotått ennå. Ja, men det vi holder på her. Vi tar imot gjestene her, og så ordner dere klart til de kommer. Det skal vi gjøre. Det er fint.